Hei, jeg heter Fredrik, og jeg tar en master med fordypning i lærevansker. Som barnehagelærer og trommeslager har jeg jobbet masse med musikk for å støtte både språklig utvikling og sosial kompetanse. Men for denne masteroppgaven så hadde jeg lyst til å se hvordan jeg kunne bruke musikk som en positiv bidragsyter for å lære seg brøkregning. For masteroppgaven blir det en tradisjonell undervisningsform, men det kunne vært interessant å se om det gikk an å utvikle en slags digital plattform der man kunne eksperimentere med disse tingene på egen hånd. Og derfor så har jeg vært så heldig å få utviklingsstipend, og kanskje vi kan klare å utvikle en digital plattform hvor man tar for seg musikk og brøk. Så tusen takk for det.